Leksjon 1. Shoppingstrategier. Hei Anna, jeg hørte at det nye kjøpesenteret er mindre overfylt enn butikkene i sentrum. Høres bra ut. Skal vi ta en handletur dit i helgen? Absolutt. Jeg må finne noen nye klær for sesongen. Jeg også. I tillegg har jeg hatt lyst til å sjekke ut den nye bokhandelen. Og jeg har hørt gode ting om det. Hva slags bøker liker du? Jeg elsker fiksjon, spesielt mysterier. Hva med deg? Jeg foretrekker sakprosa, spesielt biografier og historiebøker. Det er interessant. Vi kan dele funnene våre etter turen. Definitivt. Og kanskje vi kan ta en lunsj på matretten. Flott idé. Det blir en morsom dag ute. Vil du samkjøre? Ja, det hadde vært praktisk. La oss planlegge for lørdag da. Leksjon 2. Viktig å pakke. Morgen, Anna. Jeg har nettopp kommet tilbake fra turen min, og nå vet jeg hvor viktig det er å pakke det viktigste i håndbagasjen. Det er flott å høre. Hvilke vesentlige ting syntes du var viktigst? Jeg skjønte å ha en god bok og snacks gjorde en stor forskjell under flyturen. Absolutt. Snacks kan virkelig hjelpe til med å fordrive tiden. Pakket du andre ting? Jeg pakket også med meg en reisepute og støyreduserende hodetelefoner. Smarte valg. Komfort er nøkkelen på lange flyreiser. Sikkert. Jeg skulle ønske jeg hadde tatt med en påfyllbar vannflaske også. Det er et godt tips. Å holde seg hydrert er så viktig. Jeg vil definitivt huske det for min neste tur. Hva pleier du å pakke? Jeg inkluderer alltid et lite førstehjelpsutstyr og en powerbank til enhetene mine. Det er gode ideer. Jeg vil vurdere å legge dem til på listen min. Leksjon 3. Stranddagsplaner. Hei Anna, med det varme været kunne vi også gå til stranden og ta en svømmetur. Å, jeg elsker stranden. Det er en god idé. Det blir gøy å slappe av ved vannet og slikke litt sol. Absolutt. Har du et favorittstrandsted? Jeg liker veldig godt Sunny Cove. Bølgene er perfekte for svømming. Jeg har hørt gode ting om Sunny Cove. Vi burde pakke en piknik også. Flott forslag. Snacks gjør alltid en stranda bedre. Hva er noen av snacks du må ha til stranden? Jeg elsker å ta med frisk frukt og smørbrød. De er enkle å spise. Det er perfekte valg. Jeg pleier å pakke chips og drikke. Høres deilig ut. La oss sjekke været og planlegge for denne helgen. Leksjon 4. Beskyttelse av forretningshemmeligheter. Morgen, Anna. Jeg leste om viktigheten av å beskytte forretningshemmelighetene våre. Jeg kunne ikke vært mer enig. Våre forretningshemmeligheter må ivaretas til enhver tid. Nøyaktig. Hvis konkurrenter får tak i dem, kan det skade virksomheten vår. Hva er noen måter vi kan beskytte hemmelighetene våre effektivt på? Jeg tror det er viktig å implementere strenge tilgangskontroller. Det er et godt poeng. Det er avgjørende å begrense hvem som kan se sensitiv informasjon.
Vi bør også lære opp ansatte i konfidensialitetspraksis. Definitivt. Å lære dem om risikoene er nøkkelen til forebygging. Og vi kan bruke taushetserklæringer for alle som jobber med oss. Ja. Det legger til et ekstra lag med sikkerhet til vår sensitive informasjon. La oss planlegge et møte for å diskutere disse strategiene videre. Leksjon 5. Nyte utendørs. Hei Anna, på disse nettene vil jeg heller være ute med venner enn å sitte fast hjemme. Det skjønner jeg helt. Å være utendørs er så forfriskende. Nøyaktig. Det er derfor jeg prøver å få gjort leksene mine raskt. Smart trekk. Har du en favoritt utendørsaktivitet? Jeg elsker stjernekikking. Det er noe magisk med nattehimmelen. Stjernekikking høres fantastisk ut. Jeg liker camping og steke marshmallows. Camping er gøy. Har du vært på noen minneverdige turer i det siste? Ja, jeg dro på camping forrige måned. Vi så mange stjerneskudd. Det høres utrolig ut. Jeg vil gjerne dra på camping med deg en gang. Definitivt. Vi bør planlegge en tur sammen snart. Jeg tar med snacks og et teleskop for stjernekikking. Leksjon 6. Flyvertinnenes rolle. Morgen, Anna. Jeg tenkte på rollen som flyvertinne under flyreiser. Å, det er en viktig jobb. En god flyvertinne er så trøstende. Jeg er enig. De bidrar til å gjøre flyopplevelsen mer behagelig. Nøyaktig. De vet hvordan de skal håndtere vanskelige situasjoner med letthet. Har du noen gang hatt en flyvertinne som virkelig har imponert deg? Ja, en gang gikk en flyvertinne utover for å hjelpe en passasjer. Det er fantastisk. Vennlighet kan virkelig gjøre en forskjell på reise. Absolutt. Det skaper en innbydende atmosfære på flyturen. Jeg tror treningen deres forbereder dem godt på ulike utfordringer. Sikkert. De håndterer nødsituasjoner rolig, noe som er avgjørende. La oss sette pris på alt det harde arbeidet de gjør neste gang vi flyr. Leksjon 7. Fordeler med yoga. Hei Anna, jeg har trent yoga regelmessig, og det har definitivt forbedret fleksibiliteten og balansen min over tid. Det er fantastisk. Yoga kan gjøre en slik forskjell i fysisk helse. Absolutt. Jeg har lagt merke til at jeg kan nå dypere strekninger nå. Det er flott å høre. Har du en favoritt-yogastilling? Jeg liker virkelig treposeringen. Det hjelper med fokus og stabilitet. Treposituren er fantastisk. Jeg liker hunden nedover for å strekke ryggen. Ja, nedadgående hund er flott for å lindre spenninger. Hvor ofte trener du? Jeg prøver å gjøre det 3 ganger i uken. Det hjelper meg virkelig å slappe av. Det høres ut som en god rutine. Jeg sikter til minst 4 ganger i uken. Imponerende. Har du prøvd noen online yogatimer? Ja, jeg fant noen som jeg liker veldig godt. De tilbyr stor variasjon. Leksjon 8. Globalt samarbeid.
Morgen, Anna. Jeg tenkte på hvordan vi trenger globalt samarbeid for å dempe effektene av klimaendringer. Jeg er enig. Det er et presserende spørsmål som krever en samlet innsats fra alle land. Nøyaktig. Ingen enkelt nasjon kan løse det alene. Vi trenger felles ressurser og kunnskap. Samarbeid er nøkkel. Hvilke tiltak synes du er mest effektive? Jeg tror prosjekter for fornybar energi kan ha en betydelig innvirkning hvis de deles globalt. Det er et godt poeng. Overgang til sol- og vindenergi er viktig. Beskyttelse av skog og biologisk mangfold er også avgjørende for å opprettholde planetens helse. Definitivt. Skoger fungerer som karbonvasker, som er avgjørende for å redusere utslipp. Det er oppmuntrende å se at noen land tar ledelsen i denne innsatsen. Ja. Vi bør alle støtte politikk som fremmer bærekraft og bevaring. Absolutt. Hver liten handling bidrar til en større endring. Leksjon 9. Å perfeksjonere måltidet vårt. Hei, Anna. Jeg tenkte på middagsplanene våre. Hva med en salat? Flott valg. Kan vi legge kylling til det? Selvfølgelig. Grillet kylling ville være deilig. Noen preferanser for grønnsaker? Jeg elsker å tilsette cherrytomater og agurker. De er så forfriskende. De er perfekte. Hva med litt avokado for kremethet? Ja, det høres fantastisk ut. Avokado gir også en fin tekstur. Bør vi inkludere noen nøtter for å knase? Definitivt. Mandler eller valnøtter ville fungere bra. Jeg blir sulten bare jeg tenker på det. Skal vi lage en dressing? God idé. En enkel vinaigrett ville komplementere salaten fint. La oss klare det sammen. Matlaging er morsommere som et lag. Leksjon 10. Fremtiden for matlaging. Morgen, Anna. Jeg leste om hvordan matlaging kan endre seg i fremtiden. Virkelig? Hva fant du ut? Det virker som om vi kanskje ikke trenger å lage mat i det hele tatt. Det høres spennende ut. Hva kan erstatte matlaging? Vi kan kanskje bare trykke på knapper for å bestille måltider fra en maskin. Wow, det hadde vært praktisk. Umiddelbare måltider til fingerspissene. Nøyaktig. Tenk deg å velge ingredienser og få det tilberedet umiddelbart. Det ville spare så mye tid. Men ville det ikke miste gleden ved å lage mat? Godt poeng. Matlaging kan være en kreativ og sosial aktivitet. Kanskje vi fortsatt kunne lage mat hjemme for spesielle anledninger? Ja. En balanse mellom bekvemmelighet og matglede høres perfekt ut. Leksjon 11. Navigere veibeskrivelser. Hei, Anna. Jeg gikk meg vill da jeg prøvde å finne kafeen. Kan du hjelpe meg med veibeskrivelse? Sikker. Gå rett frem i 2 kvartaler, og ta deretter til venstre ved trafikklysene. Skjønner det. Hva vil jeg se etter at jeg svinger til venstre? Du ser parken på høyre side, og kafeen ligger bare litt lenger ned. Det høres enkelt ut.
Det et populært sted? Ja, det ganske populært for sine bakverk og kaffe. Perfekt. Jeg kunne trenge en god kaffe etter all denne vandringen. Definitivt. Og uteserveringen nydelig hvis været fint. Jeg skal ha det i bakhodet. Går du ofte dit? Jeg prøver å besøke minst en gang i uken. Det et fint sted å slappe av. Høres ut som en plan. Jeg skal sjekke det ut nå. Leksjon 12. Valg ved begynnelsen av en ny æra. Morgen, Anna. Jeg reflekterte over hvordan disse valgene gjorde hele forskjellen ved begynnelsen av det 21. århundre. Det en interessant tanke. Hvilke valg sikter du til? Jeg mener beslutninger innen teknologi og globalisering som formet vår verden. Absolutt. Fremveksten av internett forvandlet kommunikasjon og handel. Ja, og det åpnet muligheter for samarbeid på tvers av landegrensene. Det gjorde det virkelig. Fremskritt innen fornybar energi også avgjørende for fremtiden vår. Jeg enig. Disse valgene avgjørende for å bekjempe klimaendringene. Definitivt. Vi må prioritere bærekraft i hverdagen. Det spennende å tenke på hvordan valgene våre i dag vil påvirke morgendagen. Ja. Hver liten beslutning kan føre til betydelige endringer over tid. La oss fortsette å ta informerte valg for en bedre fremtid. Leksjon 13. Viktige merknader. Hei, Anna. Jeg tar notater for vårt kommende prosjekt. Det noe annet jeg bør huske på når jeg forbereder meg? Det en god idé. Sørg for å inkludere tidsfrister for hver oppgave. Godt poeng. Jeg legger dem til i notatene mine. Hva med teamroller? Ja, det viktig å avklare roller. Alle bør kjenne sitt ansvar. Høyre. Bør vi planlegge regelmessige innsjekkinger for å spore fremdriften? Absolutt. Ukentlig innsjekking kan hjelpe oss med å holde oss på sporet og løse eventuelle problemer. Jeg noterer det. Hva annet synes du viktig? Kommunikasjon nøkkel. Vi bør oppfordre alle til å dele ideer og bekymringer. Definitivt. Et samarbeidsmiljø fører til bedre resultater. Nøyaktig. Jeg spent på å se hvordan prosjektet vårt utvikler seg. Jeg også. La oss sørge for at vi holder alt organisert. Leksjon 14. Utforske naturen. Morgen, Anna. Jeg gleder meg til å utforske flere naturlige vannkilder denne sommeren. Snart. Det høres ut som en fantastisk plan. Hvilke steder vurderer du? Jeg tenker på å besøke noen lokale innsjøer og elver. Gode valg. Ferskvannssteder perfekte for avslapning og svømming. Definitivt. Jeg elsker ideen om å padle kajakk på elven også. Det ville vært så gøy. Har du prøvd det før? Ja, noen ganger. Det en spennende måte å oppleve naturen på. Jeg vil gjerne bli med deg. Å utforske naturen sammen høres ut som et flott eventyr.
Sikkert. La oss planlegge en helgetur for å nyte naturen. Leksjon 15. Forberedelse til et eventyr. Hei, Anna, flott. La oss lage en liste over ting vi trenger før vi drar ut på turen. Absolutt. Hva skal vi begynne med? Hva med nødvendigheter som klær og toalettsaker? God idé. Vi bør også inkludere solkrem og hatter for solbeskyttelse. Ja, definitivt. Og vi kan ikke glemme snacks til reisen. Høyre. Sunn snacks vil holde energien oppe. Hva med vann? Flott poeng. Vi bør også pakke påfyllbare vannflasker. Bør vi ta med noe utendørsutstyr? Ja. Et førstehjelpsutstyr og en lommelykt kan være nyttig. Flotte forslag. Hva med spill for litt moro om kvelden? Perfekt. Vi kan ta med kort eller et brettspill. Leksjon 16. Gamblingbevissthet. Morgen, Anna. Jeg tenkte på hvor mye du kunne bruke på kasinoene. Det er et viktig tema. Gambling kan være avhengighetsskapende, og folk bør være forsiktige. Nøyaktig. Å sette et budsjett før du går er veldig viktig. Ja, å ha en grense kan bidra til å forhindre overforbruk. Hva annet bør vi vurdere? Det er også lurt å ta pauser mens du spiller for å unngå å miste oversikten over tid. Godt poeng. Jeg har hørt at noen synes det er nyttig å gå en tur. Definitivt. I tillegg kan du være oppmerksom på følelsene dine hjelpe til med å håndtere trang til å fortsette å spille. Jeg er enig. Det er avgjørende å nyte opplevelsen uten å føle seg presset til å vinne. Nøyaktig. Ansvarlig gambling er nøkkelen til å ha det gøy mens du er trygg. Leksjon 17. Det mystiske kallet. Hei, Anna. Hørte du om kvinnen som ble oppringt fra en mann på telefonen? Nei, hva skjedde? Mannen fortalte henne hvor hun måtte gå for å få gratisgaven. Det høres spennende ut. Var det en svindel eller et reelt tilbud? Etter jeg hørte var hun i utgangspunktet skeptisk, men bestemte seg for å sjekke det ut. Smart trekk. Det er alltid godt å være forsiktig med uventede anrop. Nøyaktig. Hun gjorde litt research før hun dro til stedet. Det er lurt. Fant hun ut om det var lovlig? Ja. Det viste seg å være en reklamebegivenhet for et nytt produkt. Det er interessant. Jeg håper hun likte arrangementet. Det gjorde hun. Det er en god påminnelse om å være på vakt, men likevel utforske muligheter. Leksjon 18. Viktige takeaways. Morgen, Anna. Jeg gikk glipp av den acten om produktivitet forrige uke. Har du noe imot å dele noen viktige takeaways? Ikke i det hele tatt. Et viktig poeng handlet om å sette klare mål. Det er avgjørende. Hvordan setter du vanligvis målene dine? Jeg liker å bruke smartkriteriene spesifikk, målbar, oppnåelig, relevant og tidsbestemt. Flott metode. Hva annet diskuterte de?
De understreket viktigheten av å prioritere oppgaver basert på haster og viktighet. Det gir mening. Det hjelper å unngå å føle seg overveldet. Nøyaktig. De nevnte også å ta regelmessige pauser for å øke fokus og kreativitet. Jeg er enig. Pauser kan virkelig friske opp sinnet ditt. Til slutt foreslo de å bruke verktøy som gjøremålslister og kalendere for bedre organisering. Det er gode tips. Jeg vil definitivt implementere dem for å forbedre produktiviteten min. Leksjon 19. Sport og kultur. Hei Anna, jeg leste om hvordan sport er en viktig del av nasjonal kultur i Canada. Det er interessant. Hvordan gjenspeiler idretten normene og verdiene der? Vel, sporter som hockey og lacrosse er dypt forankret i kanadisk identitet. Absolutt. De viser teamarbeid, motstandskraft og fellesskapsånd. Nøyaktig. Men den mest interessante delen er hvordan sportsbegivenheter bringer mennesker sammen på tvers av ulike bakgrunner. Ja. De skaper en følelse av enhet og stolthet i nasjonen. Og de kan også fremme viktige sosiale spørsmål, som inkludering og mangfold. Det er et godt poeng. Sport kan være en kraftig plattform for endring. Det er fascinerende hvor stor innflytelse idrett har på kultur og samfunn. Leksjon 20. Reise med gjenstander. Morgen, Anna, jeg tenkte på det kommende flyet vårt. Kan vi ta med oss snacks på flyet? Ja, det kan vi. Men vi må sjekke flyselskapets retningslinjer først. God idé. Trenger vi å gå gjennom sikkerheten igjen med snacks? Vanligvis, ja. Sikkerhetssjekker alt, spesielt vesker og skjelle. Skjønner det. Så vi bør pakke snacksene våre på en måte som gjør dem enkle å inspisere. Nøyaktig. Det er best å ha dem i klare poser. Hvilken snacks tenker du å ta med? Jeg vurderer granolabarer og litt frukt. De er sunne og enkle å pakke. Gode valg. Jeg tar med noen nøtter og tørket frukt. De er perfekte for reiser. Denne turen kommer til å bli gøy. La oss sørge for at vi har alt organisert. Leksjon 21. Musikk rundt om i verden. Hei Anna, jeg har tenkt på hvordan det i forskjellige land finnes folk som liker å høre på musikk. Det er så sant. Musikk forbinder virkelig mennesker på tvers av kulturer. Hvilke sjangre tror du er populære over hele verden? Vel, popmusikk ser ut til å ha en stor tilhengerskare overalt. Det er fengende og relaterbart. Absolutt. Men jeg tror også tradisjonell musikk spiller en viktig rolle i kulturell identitet. Ja. Hvert land har sine unike lyder som forteller historier om dets historie. Nøyaktig. Som rytmene i afrikansk musikk eller melodiene i indisk klassisk musikk. Og ikke glem innflytelsen fra musikkfestivaler. De bringer mennesker fra ulike bakgrunner sammen. Ja. Festivaler som Coachella eller Glastonbury viser frem mangfoldig talent. Det er utrolig hvordan musikk kan overskride språkbarrierer og fremme forbindelser.
Leksjon 22, samfunnsansvar. Hei, Anna. Jeg har reflektert over hvordan vår offentlige interesse avhenger av privat karakter. Det er en dyp tanke. Hvordan tror du karakter former borgerplikt? Vel, personer med sterk karakter føler ofte et større ansvar overfor samfunnet sitt. Nøyaktig. Familiebånd og grunnleggende rettferdighet spiller en viktig rolle for å oppmuntre til samfunnsengasjement. Ja, når folk prioriterer familiene sine, gir de ofte omsorgen til naboene også. Og det er interessant hvordan uttalte og uærede innsatser fortsatt kan gjøre en stor forskjell. Absolutt. Mange bidrar til samfunnet på måter som ikke blir lagt merke til. Det er en påminnelse om at hver liten handling teller for å bygge et bedre fellesskap. Høyre. Vi bør feire disse bidragene oftere. Leksjon 23, karrierevalg. Morgen, Anna. Har du noen gang tenkt på forskjellige karriereveier? Definitivt. Det er så mange alternativer der ute. Hvilke yrker interesserer deg? Jeg tror det ville vært fantastisk å være veterinær. Du kan passe på dyr og hjelpe dem å helbrede. Det er et godt valg. Jeg elsker dyr også. Hva annet ville du vurdert? Hvis jeg vil lage mat, kan jeg bli kokk. Å lage deilige måltider høres givende ut. Absolutt. Matlaging er en fantastisk måte å uttrykke kreativitet på. Hva med deg? Noen drømmekarrierer? Jeg har alltid ønsket å bli lærer. Å dele kunnskap er så tilfredsstillende. Det er inspirerende. Lærere former fremtiden, og det er en så viktig rolle. Leksjon 24, refleksjoner i en boble. Hei, Anna. Jeg føler ofte at jeg samtidig blir eksponert for verden, men likevel forseglet fra den. Jeg forstår den følelsen. Det er som å være i en boble som flyter overalt. Nøyaktig. Noen ganger fratar det meg ekte forbindelser og opplevelser. Det kan være utfordrende. Hva tror du forårsaker den følelsen? Jeg tror det er en blanding av teknologi og våre fartsfylte liv. Definitivt. Sosiale medier kan skape en falsk følelse av tilknytning. Ja, det er overveldende til tider. Jeg vil komme meg løs fra den boblen. Det er et flott mål. Har du tenkt på måter å gjøre det på? Jeg vurderer å tilbringe mer tid utendørs og engasjere meg i samfunnet mitt. Det høres fantastisk ut. Naturen kan være så jorde. Jeg er enig. Det kan hjelpe meg å gjenopprette kontakten med omgivelsene mine. I tillegg kan møte nye mennesker berike livserfaringene dine. Definitivt. Jeg er spent på å utforske denne nye veien. Leksjon 25, omfavn din indre artist. Morgen, Anna. Jeg har også tenkt på å omfavne min egen indre artist. Det er fantastisk. Alle har kreativitet i seg. Jeg er sikker på at du vil nyte reisen med å oppdage din kunstneriske side. Absolutt. Hva slags kunst er du interessert i å utforske? Jeg vil prøve å male og kanskje til og med litt digital kunst. Gode valg.
Maleri gir så mye uttrykk. Ja, og digital kunst kan være veldig morsomt og allsidig. Har du satt deg noen mål for din kunstneriske reise? Jeg vil gjerne lage et stykke hver uke for å holde meg motivert. Det er en solid plan. Konsistens er nøkkelen til forbedring. Jeg er enig. Jeg gleder meg til å se hvordan ferdighetene mine utvikler seg over tid. Leksjon 26. Kundesentrisk tilnærming. Hei Anna, jeg har tenkt på hvordan vi kan være mer kundesentrerte i tjenesten vår. Det er et flott fokus. Hvilke ideer har du i tankene? Jeg mener å yte eksepsjonell service bør være vår høyeste prioritet. Absolutt. Fornøyde kunder kommer sannsynligvis tilbake og anbefaler oss. Nøyaktig. Vi kan implementere tilbakemeldingssystemer for å forstå deres behov bedre. Det høres smart ut. Direkte tilbakemeldinger kan hjelpe oss med å forbedre oss raskt. Det vil også være en fordel å trene våre ansatte til å håndtere henvendelser mer effektivt. Ja. Godt trent personale kan skape en mer positiv opplevelse for kundene. Jeg tror personlig service også kan utgjøre en stor forskjell. Sikkert. Å huske kundens preferanser kan forbedre opplevelsen deres. La oss brainstorme flere ideer om hvordan vi kan engasjere oss med kundene våre. Leksjon 27. Gjennomgang av kontrakter. Morgen, Anna. Jeg har gått gjennom kontrakten vi mottok fra leverandøren. Å, virkelig? Hva syntes du om det? Jeg la merke til noen vilkår som kanskje trenger avklaring før vi fortsetter. Det er viktig. Hvilke seksjoner er du bekymret for? Leveringstidslinjene virker litt vage. Vi trenger flere detaljer. Definitivt. Klare tidslinjer vil hjelpe oss med å håndtere forventningene våre. Dessuten kan betalingsbetingelsene være bedre definert. Avtalt. Det er viktig å vite når betalinger forfaller for å unngå forvirring. Jeg synes vi bør avtale et møte med leverandøren for å diskutere disse punktene. God idé. Åpen kommunikasjon kan forhindre misforståelse senere. Jeg skal utarbeide noen spørsmål til møtet vårt. Dette vil hjelpe oss å være forberedt. Leksjon 28. Pliktens hus. Hei Anna, jeg har tenkt på ansvaret vi tar på oss i livet. Noen ganger spør jeg meg selv hvorfor huset er klart til å vurdere å forlate sine plikter. Hei John, det er en interessant tanke. Hva mener du med huset? Jeg sikter til hjemmene våre, familiene våre og rollene vi spiller i dem. Noen ganger føles det som om de er klare til å gi opp når ting blir tøffe. Det er et dypt perspektiv. Det er sant at utfordringer kan få oss til å stille spørsmål ved våre forpliktelser. Har du opplevd det i livet ditt? Ja, definitivt. I stressende tider føler jeg meg noen ganger overveldet og lurer på om jeg kan holde tritt med alt. Det kan jeg relatere til. Det er lett å føle seg tynget av ansvar. Hva hjelper deg med å overvinne disse følelsene? Jeg opplever at det hjelper å ta et skritt tilbake og reflektere over det som virkelig betyr noe. Det er viktig å minne oss selv på formålet vårt.